Gunnar, da får vi sjekke om du har svelet på riktig her nå. Skal vi se. Den er bra. Den holder i hvert fall skjælen som ligger der han er. Den kunne kanskje vært enda litt lengre. Ja, han kunne det, men det mangler et hakk i... Ja, og det... Da ordner vi sånn inn i sånn praktisk, sånn, så har vi tatt og laget noen knuter på dem for å få dem litt kortere. Slagreima. Slagreima ville jeg hatt litt fram fremmere. Hei. Ja da, men nå setter den mye når du begynner å kjøre, så da drikker den fram. Det kommer en bit opp her. Sjekken her, hva sier du om denne? Sjekken er helt overleid. Får ikke hyre ned mellom beina her. Det kunne kanskje vært et halvt sammen, men det er veldig greit å ha den sånn. Ditt bitt da, sitter det fint? Bitt sitter helt overleid, hvis det passer stilengs, ikke for stort. Det er så bra. Her har vi brukt bare en hakekropp, i stedet for å ha for mye inn i munnen, og det er jo kjempegreit. Fusken, hva sier du om denne da? Fusken er bra, ordentlig, med fisk og... Hjelm og det utstyr hun skal ha, så det er bra, veldig bra. Så det er godkjent? Den er godkjent. Thank you.
kjøttet. Ja, Ivar, du fikk da et lite sjokk nå. Fikk du et lite sjokk nå? Nei, ikke sjokk, men jeg kvapp litt. Ja, han... Det var litt uventet nå. Ja, men det er sånn det er så ungest da. Men det var jo greit, han var bare skulle prøve seg. Han ville bare strekke på beina. Ja, det smal litt i vogna, men det gikk bra. Ja, det gikk bra. Han ble ikke noe redd da. Nei da, han var helt fin etterpå. Ja da, han ble litt strekk når han kom ut, sammen med de andre. Ja da, han ble litt overvåket da. Ja, hva kan du si om hestene? Er det grei hester i? Jeg har jo vært litt spent på den her oppkommet da. Den travet så fint da. Ja, den travet veldig fint. Ja. Sånn, nei, han er en av de bedre jeg har hatt hjemme på gården og trener. Ja. Han er ganske sikker, men nå har jeg ikke prøvd den så veldig trafikert da. Nei. Det er litt skjermet området jeg har da. Ja, riktig. Men du føler at du har fått lagt en god del jobb på den? Ja, det har jeg. Ja. Han er kommet et stykke på vei. Ja, det er bra. Så han kan jo springe litt den her, men jeg er forsiktig nå. Ja, han skal være. Jeg har vært med noen gammel. Ja, men det er gutt, han skal være litt tak i nå, skal det ikke det? Ja. Nei, det var artig å se dere. Du får like seg videre med den. Jo, tusen takk for det. Rojan Safir, sier du? Nå stod vi og så på den i banen. Ja. Han var en morsom hest, er ikke det? Jo da, det er han. Han er ikke så villig til å løpe enda da. Nei, men du har vel kanskje ikke kjørt så mange ganger med den? Nei, ja, litt hjemme, men det er mest rusling til å begynne med. Ja, han oppførte seg fint, han. Han skrek litt og ville være med de andre, men det er ikke det godt tegn, da. Jo da. Så han er fin og våken hest. Skal høre med kusken da. Hvis han kjørte, hva synes du? Var den grei, eller? Ja, han var jo litt ivrig i dag også. Ja, men det er ikke det riktig. Det var jo mange fine damer her, kanskje. Ja. Men det er jo en fin hest, er ikke det? Jo da. Du har fått mye glede når det er her. Håper det. Ja. I hvert fall lykke til videre. Jo, takk for det. Ja, vent deg, kuven snuppa. Det er grei hest dette, ikke det? Jo da, kjempegrei. Ja, og dere kjørte i banen, og det var ikke noe problem? Nei da. Kjørt mye dere, kanskje? Nei. Ikke? Jeg hatt jo hjemme en måned. Ja. Ja, hun ble til slags Tore på innkjøring. Ja. Ja. Så hun virker veldig fornuftig hest da. Ja da, snill og grei. Ja, du er fornøyd med? Ja. Så det er bare å få trent ordentlig nå? Ja da. Så får vi ha en kriterievinner om 2 år, må ikke det? Ja, vi må jo det. Vi må øke standarden litt rann. Ja. Ja, det var fin hest. Lykke til videre med den. Takk. Ja, Siv. Ja. Suksess med Bless, var det? Ja, stemmer. Ja, var det grei å kjøre med, var ikke det? Ja. Det har kjørt mye, du. Ja, vi begynte i juli. Ja. Eller da fikk jeg en måned på beite, da. Ja. Er du fornøyd med hesten? Ja. Det var en ukomplisert hest, virker det sånn? Ja da. Ja. Det er på alle måter. Det var en tull, men da må du få lov til å ha. Ja, det er jo bare en unge. Det er unge, da, for å si sånn. Ja. Men det er i hvert fall kommet godt i gang, så føler du. Ja. Så da er det bare å fortsette. Ja. Du får lykke til. Jo, takk. Frøyugrane, ja. Stine Beate, det er du som står som ansvarlig heier. Ja. Hva sier du? Jeg er kjempefornøyd i den veien. Ja, flott hest. Ja. Stor til å være åring, da. Ja, da. Ja. Har det vært greit? Dere har ikke hatt den så lenge? Vi har hatt den en måned og halvannen. Ja. Ja. Du er fortsatt fornøyd med kjøpet? Ja da, han er jo snill og grei på alle måter. Og lett å temme. Ja. Ja. Mm. Jeg får høre med medeieren, du som kjørte her nå. Var det en grei å kjøre med, eller? Ja, han er veldig snill å kjøre og lærer veldig fort. Ja, han har en helbror som er bra, er han ikke det? Jo, akkurat nå så går det veldig bra. Ja, det er Frøyu. Trim. Ja. Er det som har han nå, er ikke det? Ja. Ja. Så da har han litt å slekte på. Da kan dere trene litt sammen dere utover. Ja, det er som delingen etter hvert. Ja. Det er ikke noen store utfordringer med den? Nei, ikke forløpig i hvert fall. Nei. Så da får vi bare håpe det går bra fremover da. Ja. For da, lykke til. Takk. Cecilie Hov, var det det? Ja. Hva sier du med henne da? Jeg har ikke hatt henne så veldig lenge, eller greier henne siden hun var født, men jeg har hatt henne nå i 14 dager. Hun har satt oss opp rett opp og sånn til noe. Ja. Men hun virker noe veldig grei. Ja, du holdt henne på Haukåsgård, er det det? Ja. Og kjørte opp i trafikken her, og det er ikke noe problem. Ja, det går fint. Det er jo bare 1 år da. Ja, men hun er veldig kald i hodet og veldig snill og grei. Ja, og det er stor og fin hest, er ikke det? Ja, normalt stor. Ja, da, det er en liten puss, vil jeg si da, men... Ok. Men det har ikke vært noen utfordringer sånn så langt? Nei, hun virker veldig grei. Ja. Ikke redd for noe. Og vil fremover også. Ja. Ja, da er det jo bare å fortsette, er ikke det? Det er jo det. Ja, så du er optimist, skjønner jeg? Ja, det må være det. Ja, sant. Ja, fin hest, du får lykke til videre med den. Takk for det.
Terje Lysand, du har med deg Mai-Ellen. Hva kan du si om henne? Jeg kan si at hun har stått på trenerstall i 3 måneder nå snart. Ja. Sant, det er temming, og så ble hun litt syk nå. Hun fikk den unghest på kjølsen og dette. Så da var hun oppe i 41 feber. Så. Oi, ja. Men ser jo fin ut nå da. Ja da, men det er ikke mer enn en veke siden jeg var ferdig med penicillinkuren. Nei, nei. Nei da, jeg tror jeg bare vet. Hun er høy på baken og ja. Snill og grei og baller med henne jo. Ja, ja. Så det har ikke vært noen store utfordringer så langt? Nei. Det er bare å få lagt mye trening frem til start, så blir det bra. Skal vi ta henne hjem nå da, med oss i dag, så ja. Da får hun være hjemme nå i vinter. Ja, har det vært grei å transportere og sånn? Og... Ja, litt tregen på bilen er hun nå, men det får vi nå jobbe litt med. Lærer seg til det også? Ja da. Har du bra treningsforhold hjemme? Ja, det kan da. Vi må ta henne på bil for å kjøre i 10 minutter, så har vi bra treningsforhold. Ja, ja, ja. Da lærer seg hvertfall til å stå på bil da. Det må hun lære, ja. Og det blir det mye ut av. Ja, ja. Ja, da, men da får du lykke til videre med hesten. Takk. Årdals Musa, ja, hun er etter Borkodin og Færleski, var det? Ja. Ja, hva kan du si om henne da? Det kan vi si. Ja. Og vi alle vet om Borkodin, så det er ikke mye å si om det. Men Moen er jo avle bra også. Ja, ja. Og så... Nei, det var faktisk bare en tilfellig kjøp. Ja, ja, men du er fornøyd med kjøpet? Veldig. Ja, den er ikke så stor enda, men jeg vokser bak nå, så det blir en vanlig stor hest dette her, når du er ferdig vokst. Jeg har hatt henne i 2 måneder nå, og hun kom seg allerede. Ja, hun virker veldig fornuftig da. Ja. Ikke noe problem nå. Lærevillig. Ja, ja, ja. Det er det første gang hun jogger med vann, så... Ja, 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 men det gikk jo greit, gjorde du ikke det? Ja, hun hadde en buks, men det var... Ja, men det må du regne med. Vilsa, det ville vært rart, ikke det? At det ikke prøver seg litt. Men det virker veldig fornuftig da. Skal jo være litt guff i deg, hæ? Ja. Litt liv i deg. Så det er et trivelig hest, ser du så? Ja, veldig trivelig. Ja. Ja, da er det bare forlagt nå. Hun er blitt Stalins baby. Ja, det er det, det høres bra ut. Du får lykke til videre. Ja, takk for det. Nils David Hellesland, du har med deg en flott hest, må jeg virkelig si. Takk for det. Den heter? Den heter Dagfrøya. Ja, og er etter Mosvarten og Tromskrema. Ja. Tromskrema var jo tøff mer, var ikke det? Det var en kvass mer. Ja, ja. Hvordan er denne her da? Ja, hun er jo snill, men hun vet jo hva hun vil. Ja, ja, så du. Hun var veldig flott travia da. Ja, vi håper jo det holder seg. Ja, ja, ja. For lagt mye arbeid på før du setter alt for mye fart på, altså. Ja, vi sitter ikke fart på, men av og til så tar hun seg noen turer selv. Ja, ja, men det må hun få lov til. Ja. Bare hun ikke bare fortsetter og fortsetter. Neida. Synes det er moro, så er det greit da, litt rann. Ja, det er veldig kjekk å ha en sånn hest. Eller hun gir det ikke veldig mye, ja. Og så lærer jo vi jo veldig mye av henne. Ja. Har du drivet mye med hester, eller? Jeg har vel vært med i 25 år. Ja, ja, ja. Du har litt erfaring da. Ja, litt i gang. Ja, ja. Men man blir jo aldri utlært i dette her. Nei, jeg lærer litt hele tiden, også nye hest og nye utfordringer. Ja. Men det har ikke vært så store utfordringer med denne her. Litt i gang, men ikke sånn... Altså, jeg mener de skal være litt kvasse, de skal ha litt meninger selv, og så er det viktig at... For om hun er idiot, så trenger ikke jeg være idiot. Nei, det er godt sagt. For det er nok med en idiot. Ja da, så hun skjønner at du er lederen, så går, er i orden. Ja. Ja. Hesta liker å ha en leder. Tydelig leder, er ikke sånn da? Det er helt sant. Ja. Nei, denne er vel lett å se i kriteriefeltet med det blæset? Jeg håper det. Ja, og håper du ser deg først da. Ja, riktig. Ja. For lykke til. Tusen takk.
Nei. Ja, Eivind, ser det bra ut, eller? Ja. Ja, folk har vært flinke med hestene. Ja da. Ja. De har gått på havn, mange av dem, som har vært ikke feilslitt litt da, sånn. Nei, jeg har ikke sett så mye. Ja. Er det tid å begynne å legge på skoene utover, eller? Ja, det er det jo nå. Ja. De fleste skal de kjøre noe og trene, så blir det behov for skoene. Ja, så det ser bra ut hvertfall. Ja da, ja. Det ser veldig bra ut. Ja, Jon, nå har du gått over alle åringene, hva sier du? Jeg synes det var en fin samling av åringer, egentlig. Ja. De oppførte seg fint, så det ble ikke med livet som innsatt? Ikke i hele tatt. De har godt håndtert alle sammen. Og hold på dem og sånn, det var bra? Ja, stort sett så er det bra. Ja. Men de varierer jo litt i størrelse og ja, muskelsetning, men også i alder forstod jeg. Noen var født i februar og noen midt på sommeren, så da er det jo ganske stor forskjell på dem. Blir det lite hester altså, tror du? Det får vi håpe. Ja, men ja, det. Nei, så det er ikke hester der nå, det er kanskje eieren må trene ordentlig, er ikke det? Jo da, hesten er jo der. Hesten er der, ja. Det er bare å ta vare på den. Ja. Ja, det ikke skjer noe. Ja. Ja. Men det var ikke noen fyllinger i bein eller noen ting? Nei, det var veldig bra. Ja. Så det er bare for dem å trene på da? Må de trene på. Ja, ja.